Hei, klarer du å lage en film effektivt med for eksempel mobiltelefonen din? Ja, nå skal vi se på hvordan du lager en såkalt snarfilm med mobiltelefon. Når jeg skal gjøre det selv, så tenker jeg at jeg må gjennom fire faser. Først så må jeg forberede meg. Så jeg må sette meg ned og tenke. Jeg må tenke gjennom mål med filmen. Jeg må se på type film jeg skal lage, og jeg må tenke på innholdet. For eksempel kan målet være å motivere studentene til innsats i forkant av en time, eller målet kan være å repetere noe vanskelig som er tatt opp. Type film kan være for eksempel at jeg reflekterer ved å snakke inn i kamera, eller det kan være at jeg demonstrerer noe ved å tegne opp på et ark, eller vise på skjermen, eller vise noe ute i naturen. Eller det kan være et intervju med en ekspert på fagområdet. Innholdet er jo typisk det temaet man tar opp, men man må jo fylle innholdet med innhold. Så du må da tenke gjennom hva du skal si på forhånd, og enten si det på sparket, eller rett og slett bare tenke at jeg tar og lager et manus og leser opp fra det. Men det tar tid igjen, så kanskje det er godt nok at du rett og slett bare tar det på sparket. Uansett når forberedelsen er ferdig, så er du klar for fase nummer to. Ja, fase nummer to går ut på å ta opp videosnutten din. Men før du trykker på den der record-knappen på telefonen, så er det lurt å tenke litt igjennom hva slags miljø du har rundt deg. For eksempel så kan vi se på miljøet som jeg har rundt meg nå. Jeg har en bakgrunn. Det er rett og slett en sånn dings for å tørke koppene med. Jeg sitter på mitt eget kjøkken og bruker da iPaden som svart bakgrunn. Og for eksempel for å henge opp arket som klistrer inn der. Sånn. Sånn at jeg kan få det til å stå i ro utenom å stå og holde på det. Sånn kan vi sette. Ups. Og så, det her kan jeg jo redigere bort hvis jeg synes at det ble for uprofesjonelt. I tillegg så er det viktig med fokus på lyd, og det er mange aspekt. For eksempel så bør jeg snakke inn i mikrofonen sånn som her, og ikke snakke bort ifra mikrofonen sånn som jeg gjør nå. For det blir forskjellig opplevd lydkvalitet. Et annet triks er rett og slett å ha et glass med vann, sånn, og ta seg en slurk når man føler at stemmen begynner å bli litt sånn hås, så er det greit å ha litt vann innavors. Så da ble det mye bedre stemme med en gang. I tillegg så kan det være lurt å kjøre et prøveopptak og rett og slett test at lyden fungerer, og test at oppsett og rammen rundt ser noenlunde grei ut. Ja, du lurer kanskje på hvordan jeg fikk så stødig et opptak i sted. Det er fordi at hvis man setter mobilen på et stativ, en gorilla-podd som det her, setter du mobilen inne her sånn, og den gorilla-podden gjør da at mobilen er stødig og ikke får noen sånn risting. Og det fine med GorillaPod er at du kan ta og justere føtten i den retningen du vil. Så du kan ta og klippe den fast opp i et tre. Den er rett og slett veldig bøybar og bendbar. Så kjempeflott redskap, rett og slett. Det anbefales. Kost 200-300 kroner. Beste investering jeg har gjort noensinne. Så litt sånn innstillinger, rett og slett. Og så må du også tenke gjennom om du skal ta ett langt opptak eller mange små. I denne filmen så tar jeg faktisk fire små, og så syr jeg dem sammen i ettertid. Og da er vi over på neste fase. La oss se på redigeringsfasen. I redigeringsfasen så er det viktig å på en måte bruke så lite tid som mulig. Men samtidig så er det viktig å bruke den tiden som trengs for å
finpuss filmen for å rette opp i åpenbare feil, for eksempel. Hvis du synes det er viktig å legge på titel og ledetekst i filmen, så er det noe du kan gjøre i redigeringsfasen. Og så hvis du bestemte for å ikke ta opp lyd i opptaksfasen, men heller legge på lyd i etterkant, for eksempel fordi at du var i et miljø med masse støy, så kan du gjøre det nå i redigeringsfasen. For iPhone så har du et veldig bra program som heter iMovie, som gjør at du kan redigere på telefon på direkten. Det betyr for meg at jeg kan plutselig ta opptak når det passer meg, og så kan jeg redigere i ettertid, for eksempel når jeg sitter på toget og ikke har noe annet å gjøre. Så det er med på å effektivisere arbeidet med å lage film. Den siste fasen er publiseringsfasen. Den går ut på å laste opp filmen til YouTube eller til en annen webserver som gjør at innholdet blir tilgjengelig for mottakeren. Jeg bruker selv å bare trykke på Publish to YouTube-knappen på min telefon. Og da blir videosnutten lastet opp på YouTube, og jeg får tilsendt en link som jeg kan spre til studentene mine. I tillegg så bruker jeg å gå inn på YouTube via datamaskinen min, fordi at der kan jeg hente en såkalt embed-kode, inkludering heter på YouTube. Og da får jeg en liten kodesnutt i HTML-form som jeg kan lime inn for eksempel i et diskusjonsforum i læringsplattformen, eller i en spørreundersøkelse, eller i en digital flervalgstest, eller noe annet som måtte passe. Så oppsummert ser vi at det er faktisk mulig å lage flott lærestoff eller små snarfilmer med telefonen din. Det lønner seg å tenke gjennom de her fasene, sette seg ned og forberede seg før du gjør opptaket, og ta og planlegge litt miljøet, eventuelt redigere i ettertid, og så publisere på nettet, og vips er du ferdig. Og i prinsippet så kan du da lage en veldig god film på 10 minutter, hvis du er god.